Hej og velkommen til VAKURLEIKI.FO. I dag så får jeg døyla nekka vi ting som jeg har lyst til særlig. Dette en bloggur til en tanke, og en hugleiðing som jeg skriver og les inn for morgenen og en årsøyan til nemlig å være single. Og tås jeg skriver om meg til hvordan det å være single til man strøys vidt det, og kanskje ikke ser for seg. Og jeg helt det en stortlig tanke. Så her en sending som jeg gjør det for morgenen årsøyan til jeg var single, til jeg var støk, og jeg visste slett ikke at jeg var så stort til jeg ble forlovet. Så det en stortlig, og til slett at jeg har den tanken som jeg leser inn på. Single bells, single bells, single all the way. Single bells, single bells, single all the way. Hetta stuttliga mimen var tagget i Facebook i oktober. Og jeg var skratta. Samtidig som det var stuttligt, så kjente jeg meg om etter at du vel ui seg myndene. Mange jul har vi sitt i innbadla i teppe, VKK og hukt etter en romantisk julafilme. Filmen vurst av jolahona, jolapynt og syruskøker, og så et ung pær i fann sammen. Den romantikker! Samtidig som eventyret kjente filmen hodtog med, så finner jeg meg øyne kjenne det som jeg manglet i åkkost. Et la omkran. Etter at filmen hadde funnet romantiske kjenslene av flaksa, så delte jeg etter filmen og finner meg kjenne meg så single. Kanskje just som menker agenter og ånder takker for annan i Single Bells meme av Facebook. Mange ung i ødelen aldre som synger, flenna og holder vekkene gråta sammen. Jeg menker blanda i kjensler, og jeg vinner, jeg kjenner meg atter i ødelen hesson. For i omla en år siden kort jeg hjem fra en ungdomsmøte. Kveldet jeg var så hundalit vi går tale og underfotlen samfunnet, men omkorsvekkene sa jeg øynens til som jeg ikke hei. En sjeik, en meka, en mann. Jeg kærde mine sorg for mine vinkoner. Sorgen ble til en sturan, en støvan som støk, omgått for å brøydast. Vinkonan i øsme støk var ekvile frialig. Jeg sa vi førersetter og hukte ivrig han og spurte om hun hei nekra vimersing. Jeg bøyd mersk i at hun var alls ikke pettebløy. Jeg spurte henne hva badde. Hun så feie og ville ikke bøyna meg si hva til ting til henne. Etter henne løt å si om vi er skyrkner rødt dina, da jeg tuert av lukkelig at du er single, så var jeg øysene av lukkelig. Du avvirsker meg. Varst du ikke det? Ikke mange år var malt etter det hun sier. Jeg holder vekkene grån og malt ikke år. Men det hun sier slå meg. Jeg visste at hun sier satt. Det var som at jeg just før. Etter at jeg var kommet hjem, tog jeg en avgjør. Jeg gjør det av at jeg ikke langer skulle syrge i at jeg var støk, men gledes i at jeg skulle. Jeg bare god hjelper meg at gledes i sin tøyerskøy som støk. Fra til det brøytes altså løyende. Jeg løvde meg ikke langer å knarre om mine støv som støk, da jeg kjente meg ensamme. Og i stegen valgte jeg at lære meg av virusmeta og takka. Jeg høres ikke dutt jeg skilja gledene prøye og i som tøyerskøy og virusmeta det. Det stender i 1. Thessalonika 5:18 at vilje Guds at vi takka og i ødlomføren, og i som tar vi ikke skilja. Takk i ødlomføren til vilje Guds vi tikkun i Kristi Jesu. 1. Thessalonika 5:18. Så jeg takker for livet som single. Jeg takker for familie og viner, hus og heim, og ta beste Guds ord og samfunnet vi har. Takk for livet som single, og jeg har jo vanvirst, helt i hånd om og råkner for åndsje. Blev just her jeg for å virusmete og gledes om. Helst har mengan vær og en svårst, så kunne jeg ta ikke stora, men kæra mine sorg for gode. Da har vi menga kjent frien som kjemer, da vi kattla god i bøn. Hetta lyfti her har vi i Filippbraun 4:6-6. Styr i ångon 4, da lærte i ødelen det som den innskjer komme fram for god i akatlan og bøn vi tøkk. Så skal frier god som styr om alt vid, være hva det gjørst og hoksa en tikkere og i Kristi Jesus. Øysene kunne jeg gledes en morgen, tog jeg lærte og i Filippbraunen og Solomon at gleden var ikke å finne i omstøvnen, og en mann nedla vinnende. Nei, sånn glede og nøgt seg med å finne gode, og hans nøye kvendt det. Det sender gledes i herren og atter
atter sier gledes, Filippe brev 4:4. Og i honom gledes hjerte okkara, til vi lyt av heilige navn hansara, Salmer 3:21. Mett okkon ta i morgenen kjem vi nøy tine, så skulle vi feknast og være glede atler dier okkara, Salmer 50:14. Tu har vi glett med vi verset tøynen herre, råber jeg glede om det som hender tøyner hava gjørst. Hvor så stør ikke verset tøyner herre, Sara djubar hoksan tøyner. Salmer 52:5-6. Ta i vinkonen mine, vi mestrer hos i etnrygge vær, og lukte dette at jeg har ganske skund, så ber jeg der viser meg ak førje ting jeg kunne lære meg virsmetta. Vi mestringene var lærerygger, og til tog helt stuttligere. Der nevnte med til Anna hvordan jeg kunne gledes om øynene av vaska egen kleier, njøte samvær og visisjen og foreldre, hvordan jeg kunne feres og gjenge skole og legge atlaner uten å spørre nekken etter, hvordan jeg kunne sove vel og lunge uten å nekke snorskere, og uten at nøyest jeg får opp av bøtten. Ja, jeg måtte jo avsanne, jeg skjølt til uten Iva var en glede for seg og giftast, og så kom det også vi sunn av bjørgen. Ja, som tar skjøtt oss, så hei unga skund og kunne njøte dette tøyerskøye ved Guds hjelp. Jeg løyve som single og forlovet eller gift, vi nå ikke så nekv ørvise til en råknet opp i glede og takksomme. Høyast, jeg så ikke frem til det gjør, ta i vønnende vi forlovet og gift vi en sjeikapette og øye til noen døylig vødd, så gleder jeg meg øye som tøyerskøyene som støk. Jeg røyner jeg lærer meg glede som det som i havet og øye og fei fra god og just nå. Jeg njødde fylgjast vi Jese, jeg njødde samfunnet vi han, og det gode togene jeg har vi sikkfansar år og lærdommer til meg. Enda malig at lære at gledes og Jese tog at det sødne kan vi glede i ikke astra løyve, og minnast hvordan jeg glettest og virusmett Jese togene, til øyte visst hun kommer ångan til atter. Praksis ra. Strøys to ui at gledes og togerne som single. Her noe praktisk ra. For det første måste vi kjenne sorgene og asane at vent må komme ui. Hvor? Jo, til det einfalt klarer det bedre å gledest og nødsomme. Det nemlig en vinning, samt 4 Timoteus 6:6. En god hjelp å skrive seg noen vers nyer og okkur som du er takksam for just nå, og jeg som du er skøyne. Kanskje du fikk okkur toskott fra bloggen. Henge seg vidmerkinger opp i sångarstøkken og be et la lest her til du vaknar morgenen og leggs den kvöldet. Men til årgods, det lekedømmer for hjerte og sal. Salmer 143. Jo ahua og jeg fratter fra tikkum viner. Hva er du takksammer for det som støkla stækker? Hva er du som gifter er støk kunne vire smittmåre og i tøyerskøyne som støk? Det gjør meg så godt at høre det her og bare være mynt og at okra glede kommer fra gode, og at det er at søkja nødt seg med ui gode og i øtlen omstående løvnån. Og at det er øysene vi går man til man blir forlovet vår, og husker det at det er så viktig å lære seg til nødt seg med i øtlen omstående løvnån, bare til man single, til man forlover og så fremvis, og setter pris på det som man hever. Og ja, jeg lærte sånn ikke fra at lusta etter din og for en der skjern. Og gjør meg til hans å sende dette videoet til denne bloggen til dere folk som er single, som har bruk for å høre denne bådskapen. Og til det vil vi etter av VAKURLEIKI.FO til vi legger oss ut hvem det er i julemannen.